Ja, da er det brannfarlig. Ja. Og forbudt med edling i på generell basis. Ja, de innførte bålforbud, ja, både i utmark og på innmark, så det er heller ikke lov til å fyre i grillen. Hverken engangsgrill eller bålpann bør folk respektere at det er forbud mot å fyre i noe. For det er utrolig lettfattelig, altså det er ting i lett nå i utmarka. Ja, veldig tørt i marka, mye tørt gress, mye død enig og mye død vegetasjon, noe som tar veldig lett fyr, og med den vind vi har i tillegg så vil det spre seg fryktelig kjapt, så det, vi så et eksempel på det her, nå bare en liten gnist kan gjøre. Det tar fyr med en gang, så vi skal være på vakt. Ja, det skal nok være fukt nå før at marka blir fuktig igjen. Ja, det meste suges nå opp til det som vekst nå, så vi skal ha godt med regn, vil jeg tro, før de opphever det bålforbudet nå. Ja. Vær forsiktig og bruk høve. Ja, det vil vi absolutt anbefale. Den er god. Takk skal du ha. Takk.